Kjære troende, den 12. mars hadde jeg intet annet valg enn å suspendere deres messeplikt for å uttrykke meg juridisk. Siden den tid har jeg fått en god del spørsmål om jeg virkelig hadde anledning til å gjøre dette, og hvor lenge det er holdbart å opprettholde en slik avgjørelse. Spørsmålene er gode, for de røper en lengsel efter å delta i messen og motta kommunionen. Ordet plikt forbindes som regel med noe negativt eller ubehagelig, men fra apostlenes tid og til vår egen er søndagen en fest og et møte med den oppstandende Herre og alle som sammen med oss utgjør hans kirke. Den oppstandende kommer til fellesskapet av de troende. Den første påske, da han viser seg for apostlene og kvinnene ved graven. Og han kommer i hver messefeiring gjennom kirkens historie og nåtid. For den som tror, er det selvsagt intet offer å møte ham sammen med prestene og fellesskapet av de troende. Augustins ord, «Dere er hva dere mottar, Kristi legeme», beskriver dette guddommelige og menneskelige fellesskap meget presist. Og hvordan kunne vi leve vår tro hvis vi ikke vil møte Herren i sakramentet i de helliges samfunn? Som biskop har jeg en omfattende dispensasjonsmyndighet. Som biskop og samfunnsborger har jeg en forpliktelse til å beskytte alle som deltar i messefeiringen, eller ønsker å delta, fra alvorlig smittefare ut fra de bestemmelser vår regjering gir. Det er ikke trosfriheten eller forsamlingsfriheten den vil begrense, men virkningen av et farlig virus. Jeg hadde gledet meg til de mange konfirmasjoner som var planlagt dette året, og det er med sorg jeg må fastslå at de ikke kan gjennomføres. Desto større vil gleden bli når det skjer. Førstkommende torsdag åpnes det for arrangementer med opp til 50 deltakere. Bestemmelsen om å holde en avstand på 1 meter gjelder ubetinget, men vi har ennå ikke kunnet fastslå hvordan kommunionen kan deles ut på en verdig og samtidig medisinsk forsvarlig måte. Dette er noe vi arbeider med. Mitt håp er at messen gradvis gjøres tilgjengelig for så mange som mulig, inntil pandemien endelig er temmet. Det betyr at mange må leve med savn i en tid fremover, eventuelt at de kan være til stede i messen uten å motta sakramentet. Messeplikten innebærer for øvrig ingen forpliktelse til å motta kommunionen, bortsett fra en gang i året, den såkalte påskeplikt. Og under de nåværende omstendigheter bestemmer jeg at denne plikt i år kan oppfylles helt frem til festen for det hellige kors den 14. september. Når det av forskjellige grunner ikke er mulig å delta i søndagsmessen, betyr det ikke at en helligholdelse av dagen er utelukket. Søndagsmessene i mange av våre kirker strømmes, og er blitt et verdifullt holdepunkt i svært mange troendes liv. Bibellesningene og de liturgiske tekster er tilgjengelige, for eksempel på katolsk.no. Rosenkransbønnen og Maiandakter anbefaler. En samtale om søndagsevangeliet og felles bønn i familien har mange gode erfaringer med,
for å nevne noen eksempler. Uansett hvor sterkt vi savner messen og fellesskapet, er det ingen grunn til å fortvile. Kristus kommer til alle som vil motta ham. Han hører vår bønn og kjenner vår nød. Dersom mottagelsen av sakramentet ikke er mulig, så er vår lengsel hellig og vårt savn en velsignelse. Jeg ber Gud velsigne og beskytte dere alle. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.